Hallo alle sammen, velkommen til en tips og triks video på Nuke. Vet at det ikke er det mest vanlige mappet, men det er sikkert noen av dere som spiller det likevel, og kanskje trenger et par nye greier å lære dere. Så det første vi skal begynne med er en smoke som smoker av heaven inne på A-site. Det du gjør er at du går helt inn i hjørnet her sånn, så til du ikke kommer lenger, sikte på den brune der, og rett opp på den svarte prikken der sånn på veggen, og hoppkaster. Så da følger den, så ser du at den spretter inn via vinduet på toppen av taket, og smoker av heaven. Ganske så greit. Det går altså an å gjøre det løpende fra T-spawn, det er det Snacks som har gjort fra Virtus Pro, og en veldig, veldig vanskelig smoke å klare. Jeg klarer den ikke selv, men selvfølgelig, jeg kan linke videoen under i beskrivelsen hvis det er noen som har lyst til å prøve seg på den i stedet, for den er hakket bedre, da den vil kunne brukes i en rush. Men så flink er ikke jeg, så da blir det bare den shitty smoken der i stedet for. Det neste vi skal se på, det er en flash som jeg er veldig, veldig fan av. Jeg pleier å bruke den i Gunround ofte. Det du gjør er at du setter deg rett og slett opp på den sulamitten her sånn, og så skal du kaste flashen via den søyla der sånn. Jeg har ikke noen sånn spesielt konkret greie som jeg sikter på, egentlig bare annet enn at jeg sikter litt på venstre sida av den søyla. Kan man enten velge om man skal gå fremover og kaste, eller bare stå stille og kaste. Begge to vil ha en fin effekt. Hvis du skal gå fremover, så må du sikte litt lavere. Begge to vil få sånn cirka samme effekten. Det vi ser er at den spretter via den der, og så inn og popper inni her sånn. Jeg er mest fan av bare stå stille, da ser dere da har ikke motstanderen så mye tid å tenke på seg. Mulig at den der hadde endret seg litt hvis det hadde vært glass der for så vidt, det er jeg ikke helt sikker på. Men den er veldig kjekk, vi skal også vise den og en smoke sammen, som skal være en veldig fin måte å rushe venten på. Det kan vi gjøre noe med en gang. For det man kan gjøre i en eko-taktikk er at man kan legge en smoke, og i tillegg til den flashen, smoken vil ta litt grann tid, men da, hvis en stikker opp på taket, her hvor jeg står nå, og så kan resten vente nede i knirkerom for eksempel, og målet er bare at man skal rett og slett rushe, komme seg ned venten og få planta bomba nede. En såkalt ventrush er det vel mange som kaller det. I hvert fall, den oppgaven vi skal da se på er jo han opp på taket. Stell deg inne i hjørnet her sånn, så du ikke kommer lenger. Så kan du sikte på den svarte prikken der sånn, og dra den til venstre, til du kommer til den hvite søyla. Jeg skal vise dere hvorfor vi ikke bare tar den rett på den sorte, selv om det hadde vært litt lettere. Hold inn høyre-knappen, altså høyre museknapp, når du skal legge ned småken her, og hoppkast. Da ser vi at det blir sånn lobkast i stedet for vanlig kaste. Den vil bruke litt tid, men den småker av fint foran. Vil dessverre ikke dekke så mye fra heaven, eller fra CV-en, man vil kunne bli sett derifra. Men man kommer såpass raskt at det er ikke lett å få gjort noe med det uansett. Det den vil dekke veldig bra er jo da, for eksempel hvis noen står her sånn og prøver å dekke venten eller noe sånt. Så hvis man bruker de to smokesa sammen, eller den smoken og den flashen sammen, så har man et veldig potensielt fin rush. Ups, skal vi se, der. Da kan man gå her, sikte. Jo, det var det jeg skulle vise, jeg kan vise hva som skjer hvis man tar den bare rett på den der. Den blir sånn cirka samme, så det er ikke kjempedumt å gjøre den der heller. Men problemet med den her er at rett og slett venten blir mer dekt når du skal ut, så det er ikke like lett å finne fram til venten. Selvfølgelig, man vet jo hvor den er sånn cirka, men man ser den ikke med en gang man kommer ut. Og det gjør man med den andre. Så det kan potensielt stoppe hvis du rusher for langt, for eksempel, og kommer ut i main. Eller hvis du rusher for kort og kommer og bare blir stående her sånn. Du vil jo merke det ganske fort, men det er millisekunder som kan fikses, altså. Som kan redde rushen. Så det vi heller gjør da, er at man legger smoken sånn, og så opp på dotten, og så cirka til den hvite stripa rett ved siden av. Cirka samme effekt, som sagt. Jeg liker den her litt bedre, for da ser man mer av venten i det man kommer ut. Sånn der, man ser den med en gang. Ser hvor man skal løpe. Og så ned. Vi tar både smoken og flashen en gang, så at jeg skjønner poenget med den på en måte. Du stiller, jo, det kan også vise at du trenger ikke å gå opp på den her. Du kan også stå inne i hjørnet her sånn, og sikte på toppen der, sånn cirka. Det er det jeg skal gjøre nå. Bare for at det skal gå litt grann raskere. Heit, stiller seg her, sier fra til kompisene sine, vet du hva, gjør dere klart å rushe, nå kommer smoken. Sånn, går man hit, man har litt tid på seg, sikter man på søyla, kast, flasher den, lurer på om jeg feilet den, nei, ikke akkurat nedi faktisk, tror jeg i hvert fall,
Kanskje best å stelle seg opp på den der, faktisk. Vi kan prøve igjen til. Skal vi se. Jeg lurer på om han må sikte helt på tuppen av den. Toppen av den, mener jeg. Ja, man må sikte helt på toppen hvis man skal stå her sånn. Jeg pleier som sagt å hoppe opp på den. Det er litt opp til dere hva dere vil. Ta den litt på fil. I alle fall de to sammen. Og så har man jo da teammatesa sine som rusher ut i det, flashen popper. Kommer man seg ned, planter man bomba, og så lever man lykkelig alle sine dager. Alright, det siste vi skal se på er faktisk hvordan man hopper opp på silo. Jeg vet jo, jeg har jo laget en køddguide på det allerede. Men jeg kan jo vise dere bare rett og slett for å ha gjort det. Jeg er ikke verdensmester på det, men jeg får det til kanskje, ja, 7 av 10 ganger eller noe sånt nå. Og det holder egentlig. Så det som er viktig å tenke på er at på den her så er det et slags hakk her sånn som vi skal prøve å lande på. Det er der man lander, ikke oppå der. Hvis man sier det sånn, det er mange som, jeg ser mange som prøver å hoppe opp helt på toppen på en måte. Helt oppå der, og det er ikke mulig. Da må man bli boostet opp. Det er ingen som, skal vi se. Ingen som klarer å hoppe opp på den rett sånn, sånn som det er. Så det jeg pleier å gjøre, det finnes jo flere forskjellige måter du kan løpe mot den på, men det jeg pleier å gjøre er at jeg pleier å stelle meg helt ned i hjørnet her sånn, og ta en slags buet sving over, sånn som det er. Det er viktig også at du croucher når du skal lande. Men da ser dere her sånn, det er platå her, som har litt utvidet hitbox, i forhold til hva det egentlig er. Skal vi se, ja. Vanskelig å forklare for så vidt, men dere skal lande her sånn. Det ser nesten ut som jeg holder på å falle av, men man klarer å stå der. Og som sagt, viktig at man croucher i det man lander. Jeg vil også bare påpeke at her er det mulig å hekse hvis du har et heksbart våpen. Jeg tror det kanskje funker med pistoler, men jeg tror ikke du gjør spesielt mye skade med det. Du kan hekse inn her sånn, mot folk som står på doggen, for eksempel. Jeg kaller det her dogwalk, siden det motsatt blir kalt catwalk i N6. Jeg vet ikke hva det kalles nå i CSGO. Det står rafters opp til venstre for meg, men ingen som kaller det det, tror jeg. Yes, folkens, det var det for denne gang. Håper dere likte den lille videoen. Planen var egentlig at jeg skulle laste opp en demo-feedback, men problemet med det er at jeg har... de demoene som dere allerede har sendt til meg, de får ikke jeg åpnet lenger. Så jeg tenker nå at vi tar en ny sånn innsending på demorunde, for da blir det neste video rett og slett. Kommer den så fort som jeg har funnet en jeg liker og fått recordet i. Så rett og slett, send meg demoene deres til landor.co@outlook.com. Send meg demoene der. Jeg kan også linke til den første demo-feedback-requesten, hvor der står det litt om hvordan dere skal gjøre det. Så er det veldig hyggelig om noen har lyst til å sende meg en demo, så blir det en ny demo-feedback hvert øyeblikk. Men igjen, tusen takk for at dere så den lille videoen på Nuke. Jeg vet ikke hvor mange som spiller Nuke om dagen. Ja, men jeg synes det er et koselig map. Jeg liker det, selv om det er litt upopulært om dagen. Absolutt et kult map å spille en gang iblant i hvert fall. Alright, folkens, takk for at dere så på videoen. Som sagt, og så snakkes vi neste gang. Ha det fint!